hester! Om du går forbi! Vurdere det! Når du holder ryggen lenger, kom igjen! Jeg tror du holder samme fart som Sivert. Etter øyemål holder du samme fart som Sivert, og Sivert går bra! Kom igjen, Einar! Ja da! Kom igjen, Einar! Han har sånne pulskokker, vet du, så han fikk ikke registrere aktivitet, og det har stått her ute denne dagen.